Den 87 år gamle seilbåten er ikke bare en fryd for øynene. Den er også et byggverk som krever hyppig vedlikehold og har enorme kostnader. Det må gjøre såpass mye, vil si at stiftelsen sliter litt økonomisk. Ja, ingen tvil. Ved å refinansiere lånet fra Sparebanken Sør til Kommunalbanken vil stiftelsen senke årlig rente på 480 000 kroner. På grunn av forsinkelse om godkjennelse fra Kommunalbanken ble møtet i kommunalutvalget utsatt og ingenting bestemt. Direktør i stiftelsen Fullriggeren Sørlandet, Per Philip Sommerstedt, mener det er viktig for økonomien at dette vedtaket går igjennom. Når vi har så mange utfordringer som vi har på Sørlandet med skipet og kostnadene, og når den muligheten bød seg, så sier vi ja takk, mindre penger, mindre kostnader, det trenger vi. En garanti i forhold til Kommunalbanken og et lån i Kommunalbanken vil da, sånn som det ser ut, gi en billigere rente og derved en mindre økonomisk belastning for Fullriggeren. Og det er jo fornuftig sett fra alle synspunkt. For Per Philip Sommerstedt er godt fornøyd med kommunens bidrag til stiftelsen, men mener ikke at hovedansvaret ligger på dem. De som nok ligger på etterslep er staten. Dette er en historie som startet i 2002, hvor staten bestemte at vi skulle ta et hovedansvar for finansieringen av de tre skværriggerne i Norge, deriblandt Sørlandet. Og staten har altså sviktet i sin oppslutning. Og det er han ikke den eneste som mener. Med at dette er en nasjonal skatt, for å bruke det ordet, det er en viktig del av vår maritime kulturarv. Når det gjelder de store, tunge finansielle løftene, så synes vi det er naturlig at staten tar et ansvar i forhold til det.